Marius Bersen, ny sesong, nye muligheter. Hvordan blir det? Nei, det blir spennende. Vi får prøve å få en ny start og få til litt flere seire når vi kommer ned takk, sånn at vi kan komme oss opp et takk igjen. Ja, var det for tøft? For tøft vet jeg ikke om det var. Vi var jo ikke så langt unna på slutten der, men det var, ja, det var ikke så mye som stemte. Så, men ja, det var tøft, men det var en tøff sesong. Hva føler du som spillmessig var problemet hos Evert? Nei, vi sleit jo litt hele året egentlig med å, ja, skal jeg si, vi sleit defensivt. Vi hadde ikke god nok struktur, vi hadde ikke noe klar og tydelig, vi hadde noen klar og tydelig plan, men vi ja, var kanskje litt lite kreativt tidligere, og så ja, var for ustabilt etter slett. Ny sesong, nye muligheter, som du sier, nå er det PostNord, nå er det Tommy Karvik som skal styre dere. Hvordan håper du og tror det blir? Nei, jeg håper det blir bra. Vi har startet bra. Det virker som vi kan ha en tydelig plan på ting, og ja, at vi kanskje får en litt mer spillende stil. Så det blir spennende å se om vi klarer å få på plass et slagkraftig mannskap til å være gode nok til å styre kamper og vinne kamper i PostNord. Det er et ungt lag, borti fra deg, så har dere ganske unge talenter med dere. Håper du at dere kan vise dere i PostNord? Ja, klart. De som har vært med nå, de unge gutta du snakker om, de har vært friske de. Så det er sikkert et par av de som også kommer til å være med og bidra. Så det er alltid bra å få med noen unge, jeg vet ikke hvor lokale de er, men de er fra Bergensområdet, så det er alltid kjekt med litt nytt blod. Ja, for det var også neste. Det har jo vært kommentert at dere hadde i fjor litt mange utenifra Hordaland og Bergen. I år så ser det ut som at dere har hanket inn litt unge spillere i nærområdet. Blir det positivt? Ja, det er klart det. Det er jo, hvis du ser hvordan lagene Sotra har hatt siden 2016, så har det jo vært mye som ikke er fra Bergensområdet og akkurat Sotra. Så at det var sånn i fjor også er ikke noe bombe, men det er positivt å ha lokale gutter som har lyst til å være her over litt lenger periode, så de skal bygge opp noe. Så det er klart man trenger det. Ny sesong, nye muligheter. Du møter blant annet Sotra, nettopp Sotra i sesongen. Hva håper du og tror du om sesongen? Nei, det blir kult å møte Sotra. Litt sånn lokaloppgjør er alltid fint, så det blir mange tøffe, tette kamper, så det er ikke, vi skal ikke ta noe for gitt. Det blir beinartig i PostNord også. Det er ikke en lett liga å rykke opp fra, så det tror jeg alle er klar over, så vi må trykke til. Ja, for dere må trykke til nå. Dere må, går dere ut for å vinne fotballkampene selvfølgelig, men går dere inn for å satse virkelig på å ta steget videre? Eller ønsker dere å komme opp igjen i Obos-ligaen i år? Det er ikke jeg som er styreleder her, så det får du spørre de om, men hvor hardt vi satser. Vi skal i hvert fall gjøre vårt for å henge med i toppen, hvor hardt vi satser og hvor mye som legges i det. Det er feil mann å spørre. Det får du høre med de litt lenger opp systemet om. Du, bakerste mann, i fjor ble det mye. Blir det litt mål da, andre veien, ikke ditt forfør? Hvordan skal du prøve å være med og sørge for at det ikke skjer? Vi får jobbe på, prøve å mure igjen, så skal vi se om det blir litt færre baknedsmål i år. Det må vi i hvert fall ha hvis vi skal henge med i toppen. Da håper vi det er litt fint. Takk skal du ha.